Claims that he remembers everything since he was two. But if I would only listen, there's so much I could learn from you. And now I'm suddenly, I don't know what to do. I will swallow my pride and listen to you. He's young in age, full of thoughts and dreams. But the older brother doesn't always see the things he sees. God help me be a brother, links him up where he should be. And now I'm suddenly, I know what to do. I will swallow my pride and listen to you. You're a diamond in the rough, and I see the best in you. From boy to man, I hope that he'll have realized all I really can. Be a fool and be unfair, I really am his biggest man. And now I'm suddenly, I don't know what to do. I will swallow my pride and listen to you. And now I'm suddenly, I know what to do. Cause you're a diamond in the rough, and I see the best in you. Hvor dere hørte han først på Troms Journalistlags årlige fest. Peter Estol med band. Nå blir det en bitteliten pause mens han Tord Olande Pedersen snakker ferdig med Hanne Kåberta der borte. Og så skal han komme hit og kåre vinneren. Og vinneren av årets quiz kommer til å få 6 bonger, uansett hvor mange som var på laget, fordi at grunnforutsetningene var at hvert lag kunne inneholde 6 deltakere. Så får dere slåss til innbyrde som dere er flere enn 6. Tord, kommer om 5 minutter, fordi at vi må gi litt plass til de-rigging her. Vi gir en liten applaus til de som har arrangert her i dag, som er da Susanne og Christer. Som man sier, det var litt jevnt her. Hvilken olympisk sport har denne internetsammenheng litt uheldig forkortelsen WTF på sin hjemmeside? Det er da Taekwondo, eller World Taekwondo Federation. Spørsmål 2. Hvilket dyrs melk brukes til å lage gorgonzolaost? Det er Asrud. Spørsmål 6. Som jeg tror faktisk var det eneste som alle hadde riktig på. Merker de.
Spørsmål 13. Hvilket land har Maipodalen som sitt viktigste og kanskje 10 år ble Toyota Corolla først introdusert? Det var da i 1966, altså 60-tallet er viktig. Spørsmål 19. Hvilken delstat i USA er den eneste som grenser til en og bare en annen delstat? Det er da Maine. De grenser til New Hampshire. Og spørsmål 20. Hvilket land er den største produsenten av tobakk? Det er også det landet som har flest antall røykere i hele verden, altså Kina. Så vi har da hatt 5 lag som har deltatt i dag, så vi begynner nederst, så leser jo poengskårene våre på her. Bare dere bare overleve. Vi starter på 5. plass med 6 poeng. Har vi Team Tord, eller Tord. Gi dem en applaus. Hvem er det? Du står ikke oppført her, men det er ikke meg da, i hvert fall. Så du må være andre. Så har vi på 4. plass, med 8 poeng, så har vi Bastardene. Som er Anne Hjort, Øystein A og Lars Egil. Så nærmer det seg teten her, og da begynner det å bli jevnt. Spørsmål 10. Nei, nei. På 3. plass så har vi da Oddvar og NRK-jentene med 10 poeng. Det er vi. De har ikke gitt opp navn, så vi går videre. Så vi er 2 lag igjen. Vi leser 2. plassen først. Med 11 poeng så har vi Alliansen. Gi dem en applaus før dere gratulerer dere selv som vinner. Og vinneren i dag, med 13 poeng, er lag Blad. Så også det lag med flest deltagere, for å ha det nevnt. Som igjen betyr at ikke alle får en øl på laget. Så. Ok, gi deg en stor applaus, og så takker jeg for meg i grad. Før de slår på jukeboksen her nå, så vil jeg bare si at de bongene som alle sammen eventuelt må sitte igjen med, de er gyldig nøyaktig en time til. Klokka 23.00 så slutter de å ha verdi, så alle sammen som har bonger igjen må bruke dem før klokka 11. Ok, Reinholds, vi har tatt deg! Burnt! Hva med det? Har du det?